Nå er vi da på Dal stasjon. Eidsvoll er da så heldig at vi har tre stasjoner med tog som går til Oslo. Men Dal ble ikke regnet med blant de stasjonene i forhold til regional areal- og transportplan, slik at vi ikke får bygge mer enn 20% av veksten vår her på Dal. Og Dal er jo et fantastisk flott sted å få vekst, så det ønsker vi å gjøre noe med. I tillegg så ønsker vi da at toget ikke skal stoppe her på Dal, for i dag så er det en endestasjon, men vi ønsker at toget skal gå videre til Minnesund. Visste du det at en gang i tiden så var det et yrende liv her på Dal? Det var hoteller, det var folk, det var boder, det var butikker, det skjedde så mye på Dal. I dag skjer det ikke så mye, men det ønsker vi å forandre. Vi vil ha tilbake det yrende livet her på Dal.